Ja, president, jeg vil gjerne følge opp der representanten Hareide avsluttet, altså i forhold til hvor bredt det er naturlig å forankre det nordiske, eller det skandinaviske språkarbeidet. Vi ser jo at både innenfor eierskapen og innenfor næringslivet, så ser vi også at det er en stadig mer skandinavisk-nordisk tenkning. Og utviklingen av et felles marked, og da mener jeg ikke bare sånn formelt felles marked, men også i det praktisk operative felles marked, tror jeg vil ha stor betydning også for det språklige. Og jeg tror også at det finnes, hvis man vil greier å involvere språkpolitikken i det økonomiske liv, i næringslivet, så vil det gi en helt annen dynamikk og en helt annen fremdrift enn om vi forbeholder språkpolitikken å være kulturpolitisk eller utdanningspolitisk karakter. Og min spørsmål er, vil kunne statsråden tenke seg å invitere for eksempel næringslivets hovedorganisasjon eller partene i næringslivet inn i et språkarbeid som bygger opp til handlingsplan? Statsråd. Ja, president. Jeg er enig i at det er viktig at vi har den nordiske felles språkforståelsen. Jeg tror vi vil ta på mye den dagen vi må bruke engelsk som arbeidsspråk i nordiske møter, og derfor så er det viktig på alle områder at vi bidrar til at vi har nordisk språkkompetanse. Det er helt sikkert også viktig innenfor næringslivsområdet. Så det vil være naturlig for meg på bakgrunn av den debatten vi har hatt her i dag, og drøfte den type problemstillinger, også når jeg har møter med NHO og andre næringslivsorganisasjoner, også arbeidstakerorganisasjoner. Så vil jeg få lov å komme tilbake til hvordan jeg eventuelt vil involvere de organisasjonene i det videre arbeidet med nordisk språk og økt språkforståelse.